Et punkt i planet kan en representere ved hjelp av en ligning med x og y. Og Den generelle ligninga ser sånn ut. Så Du har x minus x null i andre, pluss y minus y null i andre. Hvis du setter det lik null, så har du egentlig bare én løsning. Og et eksempel på det her er hvis du setter x lik 3 og y null lik 1. Så har egentlig denne ligninga her den har bare én løsning. Det er kun når du setter x lik 3 her og y lik 1 her, At det stemmer, det som står her. At x minus 3 i andre, pluss y minus 1 i andre, er lik null. Det betyr at vi kan beskrive et punkt ved hjelp av denne ligningstypen her. Vi kan se her, Hvis jeg endrer nå på verdiene til x0 og y0, så kan vi plassere det punktet hvor vi vil.